Det er helt utrolig, og han ser faktisk umiddelbart at det er en rødvinget rost, og det er jo helt fantastisk med en fugl som er 4200 år gammel. Se om vi får ut noe DNA og eventuelt blir lever. Får ut noe muskelprøve. Ja. Prøve å skjære på en sånn måte at vi ødelegger minst mulig av fuglen, men samtidig får størst sjanse for å få ut og få sett det som eventuelt er inne i bukhulen. Hvis vi greier å få ut sånn her på en over 4000 år gammel trost, så er jo det fantastisk materiale å sammenligne med dagens fuglebestander også. Nei, for min del må jeg si at det er helt utrolig at vi finner organer på en måte her på et så gammelt individ. Det er jo helt fantastisk. Her har du en som er 4200 år, som du ser helt tydelig hva som er lever, hva som er nyra, og det er helt fantastisk.